mørk, alltid mystisk og spennende. Som et sagn er du mytisk og skremmende. Ditt lys er brennende, utstråling brennende. Du gjør meg levende, ikke kun eksisterende. Mitt hjem, mitt fort, min skjebne. Min borg, mitt slott, min sjeldne. Krevende, men velmenende. Min selvskrevne. Hever evnene, følelsesmessig revner det. Du gir meg frysninger, shit, du gir meg syk rus. Gjør meg overlegen som sjefen på et sykehus. Du gjør noe med meg som ingen andre kan. Uten deg så blir alt annet samme faen. Vi være ett med deg, vi være tett med deg. Vi være oppå deg, vi blir sett med deg. Kan ikke benekte det, du er tiltrekkende. Virkelig vrient å få sagt etter dekkene. Jeg lever i en drøm, sitter høyt mens vi sitter på toppen av verden. Sans dype drøm, sier han. Jeg lever i en drøm, alle blikkene titter mot kongen på haugen. Publikummets stønn, sier han. Du er min plattform ut mot verden, du er alt jeg har. Så jeg må takke for at du er der og gi meg svar. Er alltid ærlig, uunnværlig, gjør meg så begjærlig. Men er forferdelig på dager du er lite kjærlig. Du lyser ned på meg samtidig som jeg lyser opp. Du gir meg frysninger, må spy, må nesten kaste opp. Gjør meg til en sytekopp, dette er ingen lysejobb. Jeg nyter selvtilliten som jeg flyter på, blir lyset nå. Du forsørger meg med mer enn jeg kan lytte med. Narkoman avhengighet, og jeg kan ikke kutte ned. Svev i evig virker, rus er farligere enn dop. Vi er 100 grader celsius, du trenger teleskop for å se oss to blant stjernene. 1000 øre hører på, 1000 øyne er med og forteller at de føler oss. Hør hvordan de føler oss, gjør at jeg forvandler meg. Jeg elsker og jeg hater deg for hvordan du behandler meg. Jeg lever i en drøm, sitter høyt mens vi sitter på toppen av verden. Sans dype drøm, sier han. Jeg lever i en drøm, alle blikkene titter mot kongen på haugen. Publikummets stønn, sier han. Hvorfor må du alltid være så nådeløs? Hvordan du sier oss til å være så nervøs? Seriøsiteten din tærer på meg. Hvorfor må du alltid være så nådeløs? Fra ambisiøs til å være så nervøs. Seriøsiteten din tærer på meg. Jeg lever i en drøm, sitter høyt mens vi sitter på toppen av verden. No, then I have to be quiet. The worst thing is if I have seminar and then next day judging, then I have to concentrate. I'm not allowed to scream on the people like that. Yeah, screaming on the court. Good! Good! Little bit late with the blind. You feel him on your... Yeah. Yeah. But the foot, really nice. He's pushing much more now to the tunnel than ever. You will see. Yeah. Ja, men det var verkligen. Because you are used to just to say Yenom, he will do everything by himself. It's good, but still if you go a little bit closer, not too close, like I said with Tip, I can do the same thing, but he will at least be 2 seconds slower. Good. No problem. Second, oh, sorry, fourth. Har du en ekstra godbit?